Hele koyduk bir yıl sonra yatarız olsa. Sözlükte bakmak olayım. Sadece bu herhalde. Sadece bu herhalde. Det var mamma, så kämpade hon.
av den største, største tiltakene i det samme. Mojo Stiva, var det det? Stemmer det. Ja, den har du spilt til for første gang? Ja. Det gikk jo fint, ja. Det gikk godt, det der. Så var det, da fikk han prøvd seg litt, altså. Han har jo gått seg fort, tror du ikke det? Ja, gjorde det. Det var slink, det her. Første turen er litt spennende, uansett, da. Ja. Men du har fått tomkjørt mye med den før dere spente tid, i dag? Ja, Pia har jo holdt på mye med å jobbe, altså. Så Pia, det er du som er treneren, altså? Ja, enda hvertfall. Ja, ja. Jeg synes det var litt skummelt, og hoppet litt fælt der, men... Det gikk bra, faktisk. Ja. Da nervene er sjakk, så... Ja, du har kjørt mye hest, har du ikke det? Ja, det går litt galt nå. Ja, ja. Ja da, hesten der kan bli grei og fin, den der, gjør du ikke det? Ja da, hun er veldig fornuftig. Ja. Vi har jo slitt litt med tømkjøringen. Vi stått mer på 2 enn 24. Ja da, men det var to... Det gikk veldig bra, det. Ja, to søkker fikk jeg fremover, så. Ja. For det var det at man skulle stoppe, og så skal finne på noe tull. Ja. Ja, det er som Gunnar sier, når det er som å sykle, lærer å sykle, så stopper og trås, og der velter du. Ja. Og så lenge det gikk fremover, så gikk det bra. Ja. Ja, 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 for den fine hesten. Skal være litt herlig, du må, skal ikke det? Det skal være litt hardt i dag. Ja, altså, dette blir bra. Det blir bra. For lykke til videre. Takk for det. Haugdals Tucano, var det det? Ja. En hingst, og han har blitt? Han er 2 år nå. 2 år, ja. Da er den farfor stor, fin nordlandshest, er det ikke den? Jo, han har vært målt i 35, så det er vel godt i gjennomsnittet det, ja. Ja. Og så du tomkjørt med, han var jo villig fremover. Ja, han synes det er veldig gøy å få springe litt. Ja, ja, men er ikke det greit, ja? Jo, veldig. Ja. Vi begynte å få den for vogn nå, da, så målet er jo å kjøre prøven til på stav til, nei, blir vel på Starum. Det var den som kåring. Ja, det skulle ikke være noe problem der? Nei, jeg hadde ikke. Nei. Han var grei de første gangen du kjørte med? Ja, han dratt vognen et par-fire meter, og det gikk veldig greit, ja. Så du er ikke spennende her i dag? Nei, jeg har gjort det her i dag. Nei. Jeg har vært litt redd selv, så det er greit å ha litt trygge, kontrollerte forhold. Nei. Ja, ja. Men du er fornøyd med hesten i hvert fall? Veldig fornøyd. Ja. Vi skal jo på utstilling her i morgen, så det var jo en litt sånn generalprøve i dag. Ja, det er greit å få hit og jogge litt. Ja, han oppførte seg fint i hvert fall. Ja, veldig. Ja, ja, da får du lykke til på utstillingen i morgen. Jo, takk for det. Følen Yrgi, var det det? Ja. Ett års hoppe? Ett års hingst. Er det hingst da, ja? Ja, ja, hva kan du si om han da? Nei, det er jo første møte både for hesten og meg med T-start da. Så det er noe artig å være her. Tror du at han skal prøve en for vogn snart og komme ned i travet da? Men har noe krav i seg. Han har oppført seg fint, er det ikke det? Ja da. Du har tomkjørt og det gikk jo fint også. Ja. Så du har fått lagt en del jobb på han da? Ja, han er en avbalansert type, så skal ikke så mye arbeid egentlig. Ja, skal du ha han som hingst da, tenker du, eller? Jeg skal være med og stille seg i morgen, så vi får se hvordan bedømmelsen blir da. Ja, ja. Men det er en trivelig hest å drive med. Ja, men det er greit. Har du oppdatert på han selv, kanskje? Nei, men jeg har 7 nordlandshester da, så... Det har han ikke. Han kommer for salg sikkert etter hvert. Ja, ja, ja. Nei, men det var fin hest, så da får du lykke til på utstillingen i morgen og videre med treninga. Takk skal du ha. Ja, Ragna, du har med en hest som heter Fenrifoss Isha, var det? Ja. Ja, og hun er
Hun er 8 år. Ja, og du har hatt henne siden jeg var 3, var det sånn? Ja. Ja, hva kan du si? Nei, en veldig snill og rolig hest. Ja. Hun bruker henne til det meste. Og du har kjørt litt ponytrav også? Ja, hun var villig til start. Nå er jeg hjemme for å få litt bedre tips, siden hun ikke har gått så veldig fort enda. Hvor fort har hun gått nå? Hun har rekord på 2,44. Ja. Hun klinker litt sko, hørte vi. Ja, hun sliter litt med traven da. Ja. Men skulle du få et god råd, hørte jeg, både hovedslagene og jeg hadde noen råd i det, prøve litt hvertfall. Ja. Det. Men det var jo fint, travet jeg, på det nivået hun greide, så travet jeg fint da. Ja, det enten så travet jeg fint, eller så er jeg galopp. Ja, så da er det et eller annet som ikke stemmer. Ja. Det kan jeg håpe vi kan få ordne det med skoningen. Ja. Men hun er grei å drive med hvertfall da. Ja. Ja. Kjørbar og fin. Ja. Så da får jeg ønske deg lykke til, så får du håpe du får litt den kommer at neste gang, så går det 2 munter, tenker jeg. Ja, for så. Lykke til. Takk. Det var hesten Jovial, han har oppkalt etter eieren da, er han ikke det? Nei. Men hva skal han si om hesten da? Nei, den er real, grei hest. Den ser veldig blid og trivelig ut. Ja, det er en trivelig hest. Ja, og du har fått temt den ordentlig. Og... Ja, det går bra. Ja, har vært litt grei å temme også. Ja, ikke og tull. Nei. Så nå er det bare å fortsette å trene utover? Ja. Han har forholdsvis lett for det, har han ikke det? Så han var så fin i tikk. Ikke noe tråd, venner du, men... Nei, men han var veldig grei og vild fremover, og... Ja. Så det er bare å få... Det gruer jeg ikke opp her. Nei. Så han er trivelig å ha hjemme og drive med, og... Ja. Er det hingst, eller? Ja. Du skal ha han som hingst, da. Få se så lenge. Må se hvor lenge det går. Ja, han oppfører seg fint nå, hvertfall. Ja, det går bra, ja. Ja, i hvert fall lykke til med den flotte hesten. Takk. Tabu Snowman, han er 1 år. Ja. Heter Snowman, da går han og venter på vinteren, han har antallvis. Nei, han fant en pynne i snøen når han kom til. Før du det? Ja. Før tidlig på året, altså? Nei, i mai. Ja. 13. mai, men det var snøkvitt da, når han kom til ut, og så... Hva kan du si om hesten da? Er det noe grei hest å drive med? Ja, det er det. Dere har sko på seg, så dere har kjørt en god del? Ja, vi har kjørt 8 turer med en sånn etter beite. Ja, men det gikk jo veldig fint i banen her nå da. Ja, han gjorde det. Han ble ganske enkel. Han la seg første gangen når han fikk på vogna etter vi skulle kjøre den. Ja. Når vi tok inn den til beite, men ellers så... Er det godt bra? Ja, godt bra. Da er han ferdig med den leggingen da, vet du. Håper det. Ja, nå gikk den så fint som bare der, gjorde han ikke det? Jo da, han gjorde det. Ja. Så nå er det bare å fortsette å trene utover? Det er det. Så dere er fornøyde med den så langt? Ja, det er det. Takk for å lykke til. Takk for det. Ja, Odd Nygjeng, du kommer med den ene finere hesten etter den andre du, hvert år. Du har vært med noen år nå. Ja, jeg har vært med siden jeg startet. Ja, det er bra. Hva kan du si om den hesten her? Den var etter Titanic, og hva den heter for deg? Super Sweet Lady heter jeg. Ja, det er et fint navn, så det forplikter dette, skjønner jeg. Det forplikter, ja. Men det har jeg gjort hittil. Du er så snill og grei og... Veldig fin trave, så spennstig og fin, Agit. Ja, det er det. Har vært grei å temme i også? Ja, jeg har aldri hatt noe hjelp. Nei. Ikke en enda gang å leie hjelp her nå i kjørdingen. Og... Spennende tid å kjøre ut. Så det er kjempegreit, ja. Ja, du er jo ikke nybegynner du som på temming, eller du da? Nei. Du har temt noen hester, men det her er ekstremt snill, altså grei. Ja, vi er kjempesnill. Ja. Vi er så fornuftige helt siden jeg var født. Ja, tar ting lett. Ja. Ja. Ja, det var fin hesten. Få trene bra i vinteren, så gleder vi oss til å si at det er våren igjen. Ja, vi får se. Ja. Dette her må bli bra. Få lykke til. Ja, takk. Da var det åringen Sisu. Hva kan du si om han? Er det noe Sisu inn? Ja, det virker jo sånn da, noen ganger. Ja. Men det er jo veldig grei også. Har du fått spent i og kjørt, eller? Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg har tømkjørt bare tredje gangen i dag. Ja, det gikk greit. Ja. Så det er en grei hest? Jeg skal tømkjøre litt etterpå nå. Ja. Så det er like før dere spenner i? Ja, jeg tror ikke det er så lenge, nei, tror ikke jeg. Nei. Jeg er fornøyd med hesten. Er det noe du har oppdrett deg selv i? Ja, faktisk. Så du har fått lagt det arbeidet du vil på? Jeg har nok mye penger på den, i hvert fall så mye, ja. Ja, har det vært en skade med den, da? Nei, men hun har jo gått på utegang, og liksom... Han har fått alle mulighetene så langt? Ja, det har jeg, ja. Så det er bare å få vognen og begynne å kjøre utover vinteren, da? Ja, for hun legger litt arbeid på det. Ja, men den virker jo veldig rolig og fin, da. Ja, hun har litt stødig i midten, ja. Ja. Ja, da får du lykke til, så gleder vi oss til å se dere igjen til våren. Ja, takk skal du ha det.